Forrige gang på Total Drama Island. Camperne lette etter skatter, og undertegnende gjorde en imponerende innsats som pirat. Men dette var ingen vanlig skattejakt. Enkelte campere risikerte livet sitt for å få tak i byttet sitt, mens Jeff satte helsen sin på spill. Han gjorde noe som får de fleste til å spy. Men til slutt ble camperne som strakk seg lengst belønnet med skatter som i etterkant antagelig ikke var verdt bryet. Haha, nå vel! Utenom Heather, som for n-te gang på rad klarte å vinne den skattede usårbarlighetsprisen og unngikk å bli stemt ut. I mellomtiden sporet kjærlighetstoget til Trent og Gwen skikkelig av, takket være Heathers sluhet. Og det var Trent som gikk planken. Haha, Hvem blir den neste uheldige camperen som må gå ned skammens brygge? Hvem vil miste fatningen? Hvem vil miste lunsjen sin? Finn det ut på den mest sjokkerende episoden hittil av Total Drama Island. Hei mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Lever livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Total Drama Island. Jeg er bare så glad for at premien din i går inneholdt ruetastisk brus, Heather. Den er bare det beste jeg vet. Det er den eneste tingen jeg liksom har savnet her på øya. Jeg kan ikke fatte at LeSean har revestikket klærne mine. Hun skal bare få så svi for dette. Vel, du stjal kjæresten til Gwen. Det er ganske alvorlig. Klapp igjen. Hvordan klarer du å drikke dette sukkervannet? Heather er bestevenninnen min på øya. Ja, jeg vet hun stjeler maten min og lander klærne mine og kaller meg stygge ting, men det er det BJV er til for. Beste jentevenner. Hvem bryr seg om venner? I denne verden finnes det gjetere, og det finnes sauer. Og Lindsay er en skikkelig sau. Bæ! Jeg tror hun virkelig respekterer meg og de stratikale ideene mine. Jeg har flip-flopper med mer jern enn henne. Men hei, hun er nyttig akkurat nå, så jeg passer på henne. Og når jeg ikke har bruk for henne lenger, dumper jeg henne. Gwen, du bare må få Trent ut av skallen din. Jeg vet det. Jeg bare savner noe så innmari allerede. Vel, jenta mi, ingenting leger et knust hjerte bedre enn hevn. Dagens utfordring er en god gammeldags runde med gjemsel. Dere får 10 minutter å gjemme dere på før Chef Hatchet kommer og leter etter dere. Med sin militære bakgrunn og høye utdanning i menneskejakt er han særdeles kvalifisert til å gjøre dette spillet ekstremt vanskelig. Hva er greia med vanngeværet? Redningsvaktstolen er hjemmebase. Når han finner deg, vil sjef prøve å sprute på deg. Hvis du unngår spruten hans, kan du prøve å løpe til hjemmebasen. Men hvis han fanger deg på veien, vil han dønke deg. Så han kommer til å sprute oss ned med vanngeværet sitt. Nå ble jeg redd, ass. Ja, du kan jo vise dem, sjef. Ikke på meg, dude! Så hvordan vinner vi dette spillet? Dere har 3 muligheter. 1. Ikke bli oppdaget på hjemmestedet deres. 2. Løpe til hjemmebasen før sjef spruter på dere. 3. Så snart du er fanget, hjelp sjef med å finne andre campere. Gjør en av dem, og du vinner usårbarlighet. Alt klart? Dere har 10 minutter å gjemme dere på. Løp!
Lindsay? Klarer du ikke litt bedre enn å gjemme deg under dyna di? Lurte deg? Dette er ikke engang min seng! Åh, sjef Hatchet! Bank, bank! Hvem er det? Hele TV-titterverden? Hele TV-titterverden? Hvem? Du må gjøre det mye bedre enn dette her, jenta mi, hvis du vil unngå å bli fanga. Mitt tips, hun er fortapt. Hei, gutter! Knall gjemmested! Ja! Hør etter, gutta. Vi har problemer, skjønner? Det er 6 damer på øya og bare 4 typer. Jeg vet det! Gode odds! Oh! Nei, din dust, det er dårlig odds. Hvis jeg har oppdaget det, er det sjanse for at før eller siden oppdager de det også. Og når de gjør det, kommer de til å ta oss en etter en. Vi må gjøre noe med det. Det er jo ikke akkurat sånn at de er så gode venner. Husker dere i morges? Hvem satte på varmtvannet? Unnskyld. Slipp meg til! Jeg vet ikke, Scooter. Bridget og meg, vi er liksom sammen. Det føles ikke riktig å inngå en allianse uten henne. La meg fortelle deg sannheten om kvinner. De er alle søstre, og når det kommer til stykket, så holder de sammen. Har du aldri sett en jentegjeng før, eller? Vel, jo, men... Hør, gutta, tidspunktet er nå som de ikke venter det. Vi har overraskelsen på vår side. Jeg er bare ikke sikker. Er du sikker nå, eller? Greit, greit, greit. Vi danner vår egen allianse. Wow, Duncan. Ungdomsfengselet har jammen gjort deg til en skremmende fyr. Bra. Nå som vi alle er enige. Gutter, foren eder og redd skinnet vårt fra eliminering. Avtale. Er du med, dude? Jeg er så gira! En dude-allianse. Jeg elsker det. Det er så mandig. Ja! Kom her! Mwah! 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 Greit, ta og stikk av nå. Hva? Jeg var her først, dude. Dette er mitt hjemmested. bare skjebnebestemt til å gjemme oss sammen. Hva? Hva gjør du her? Kan du ikke finne ditt eget hjemmested? Denne utfordringen heter faktisk Gjemsel ikke. Gjem dere sammen i store grupper. Men
elsker denne serien. Grav deg et hull, forkle deg selv som en kano. Jeg gir blaffen. Bare gjør det et annet sted. Dette er mitt kjøkken. Også kjent som forbudt område. Ta henne! Antar du hørte det, hæ? Søte små skunker. Egentlig trenger jeg ikke sprute på deg, men Vær så snill, sprut på meg. Kom hit, du. Wow! Enten har jeg vært for lenge i sola, eller så snakker den fuglen til meg. Hva gjør du på hjemmestedet mitt, kompis? Ditt hjemmested? Det er mitt! Har du snøring på hvor vanskelig det var for meg å komme opp hit? Vi er kompiser og sånt, men... DJ, gikk det bra? Au! Jeg landet på nøklene mine. Dere to er bare så ferska. Hei, jeg har en idé. Siden det er to av dem, så kan jo jeg ta en, så får vi usårbarlige begge to. Hei, jeg har en idé. Finn din egen.
Owen og DJ i hytta, så jeg går ut fra at jeg har usorbarligheten nå. Mitt arbeid her er gjort. Gwen, du er stilig som alltid. Du er ferdig, Smån. Jeg lurer på hvor Duncan gjemmer seg. Hvordan skal jeg vite det? Vi gutta har jo ikke vår egen gutteallianse eller et eller annet sånt. Greit, de har en gutteallianse, men jeg er ikke med i den. Greit! Du knakk meg. Det finnes en allianse, og jeg er med der, og jeg skal egentlig ikke fortelle om den, men det gjorde jeg. Sånn, er du fornøyd? Wow, jeg måtte virkelig slite det ut av deg. Å ja, vel, greit da, du tok meg. Ja, det var vel alle sammen, det. Hva med Leshona? Leshona? Men jeg er jo lett overalt. Vannet. Hvorfor er du så seinseten? Greit, campere, spillet er slutt. På tide å velge taperen og sende den hjem. Hører du oss ok der ute, Bridget? Jepp, Sorry at vi måtte holde deg utendørs, men vi fikser ikke den lukta. det går greit. Jeg skjønner. Gutta rotter seg sammen mot oss, og selv om det får meg til å ville spy opp lunsjen min, må vi stemme som en gruppe hvis vi skal ha en sjanse til å vinne. Vel, jeg foreslår at vi stemmer ut Duncan. Han er slem, og det kan jeg godt si til ham. Høres greit ut for meg. Jeg stoler ikke på den lille kjeltringen. Snakk om tillit! Jeg stoler ikke på Owen. Han er alltid glad og smiler. Det er ekkelt og unaturlig. Vi burde fjerne ham. Lindsay? Owen? Ja. Men Owen er liksom den snilleste gutten på øya. Og han er helt rå i kanasta. Har dere noen gang spilt det? Det er så gøy! Dette er et elimineringsspill, ikke en lek. Vi må stemme ut noen for å få være med i spillet. Hei, hvorfor stemmer ikke du med oss, Sissi? Vi kunne være BJB. Beste jentevenner. Greit. Du vet hun dumper deg etter avstemningen. Det er sant. Hun gjør det. Ah! Ok, det der var limited edition. Jeg kommer aldri til å få tak i den neglelakken igjen. Jeg begynner å lure på om Heather kanskje ikke er så snill allikevel. Er dere med oss? Nei. Greit, da får det bli som det blir. Greit. Da er det bestemt. Vi stemmer ut Bridget. Nei, vent da! Hun kan fortsatt være verdifull for oss. Ja, særlig. Er du fan av måten hun stinker på nå, eller? Vi kan jo stemme ut Heather. Hun har noe på oss alle sammen, kompis. Fordi vi ikke kan. Hun har usorbarlighet igjen. Dessuten så liker alle Bridget, og hun er god i sport. Vi får kanskje ikke sjansen igjen. Alle som er for å sparke Bridget. Det avgjør saken. Dette er for guttealliansen. Jeff? Det er bare 2 marshmallower igjen på denne tallerkenen. Dere har alle fått med dere mange stemmer. En av dere drar hjem i kveld og kan aldri komme tilbake. Aldri! Den neste marshmallowen går til... Owen. Woohoo! Herlig! Den siste marshmallowen i kveld går til...
Duncan. OK, det var en bombe. Selv jeg er sjokka, og jeg visste svaret. Bridget, jeg kommer til å savne deg! Og jeg deg. Så du stemte meg ikke ut? Aldri i verden! Gjorde du ikke? Jeg kunne aldri ha stemt ut deg, Snuppa! Du er dama mi! Åh, jeg tror deg. OK. Ha det! Natta, gutta. God natt. Sov godt da, Jeff. Å, ja. God natt.